Dibs. Come here, Karina. We got it this time. Kom igjen, Elise, jobbe på! Heng på! Kom igjen, Elise, jobbe på! Se foran hvor du setter beina. Det er bra jobba. Det er kjempebra! Ja, veldig bra, gutter! Ja, kom igjen, Kristian! Kom igjen, Kristian! Det går bra! Han bruker oskoa dine nå! Kom igjen! Ok! Da, bruk det du har! Det er bra jobba! Kom igjen, da!